Big Music er en totalleverandør av underholdning. Besøk bigmusic.no. Der finner du blant annet Mr. Countryman med den nye skiva Kick My Ass. For julebord eller arrangement, ta kontakt med Big Music. Under Kristiansund kirke kunst- og kulturfestival i år holdt Unni Buksasp en folkemusikkonsert i Frei kirke. Unni satt seg også ned med oss for å fortelle litt om sangene hun fremfører. Henning Sommaro har jeg vært så heldig å få jobbe en del med. Henning Sommaro er fra Surendalen, som har skrevet mye melodier som har vært kjent, og som har jobbet mye med folkemusikken på Nordmør. Blant annet Vårsøg han skriver da. Han spiller trøorgel på CD-en min, og han er en fantastisk kompar og skjønner alt med alt det rytmiske og finessen i folkemusikken. Så som folkemusiker så er han en utrolig god akkompagnatør. Slotta Teia, det er den teksten, den er skrevet av Hans Hulbakk. Melodi Henning Sommaro. Og den teksten kan sammenlignes med Alf Prøysen sin Jørgen Hattemaker, med den høye og låge i samfunnet.